This is still trying to jump at this, you know, sort of jump thing. Ready? Yeah. He's not a good snowboarder. Det er å stille prøve på nå, det er rett og slett å kjøre på snowboard. For i dag. Jeg skal gjøre noe jeg ikke har gjort på lenge. Sitt bakbrett hele veien ned. Du må bete. Ja? Hva gjør du med det, Bette? Faen.